Velkommen til det aller første hockeymagasinet her fra Lørenskog ishall. Hver eneste måned kommer et nytt magasin hvor vi skal ha intervjuer og analyser av sesongen. I tillegg skal vi bli bedre kjent med klubben, både topp og bredde. Aller først skal vi snakke med årets hovedtrener og Kenneth Larsen. Hvordan har det vært å være trener så langt? Det har vært mye nytt, men spennende og utfordrende hver eneste dag. Så det har vært mye nytt og spennende og krevende. Ja, hva har vært krevende? Det har vært krevende å inspirere hver eneste dag med nye øvelser, med nye ting hele tiden, så det har vært krevende. Du er fersk i gamet som trener, hva tenker du om det? Nei, altså det er jo alltid et minus at du ikke har så mye erfaring som en del av de andre trenere, men må prøve å ta igjen på at du er mer nøye, gjør ting ordentlig, planlegger ordentlig hele veien. Hva har vært de største utfordringene for deg og laget så langt? Det har vært å komme opp i den treningsmengden vi skal ha før sesongen starter. En del nye systemer som vi prøver å printe inn, og så har vi har vært på isen 35-40 ganger nå, så det er ganske kort tid å få inn nytt system på. Og så må vi snakke om målsetning for årets sesong. Hva er målsetningen for laget? Jeg ser at vi har tippet altså, nummer 3 og 4, men vi i laget har en målsetning om 1 eller 2 og nå NM-finalen, og da er det selvfølgelig å prøve å vinne gull da. Hårete mål? Ja, det er hårete mål, men vi må ha noe å strekke oss etter hele tiden og jobbe for, og vi er med og konkurrerer, vi har et bra lag, så da går vi for gull. Hvem er det som blir den største utfordreren? Største utfordreren vår, Stavanger har sett veldig gode ut. De har jo slått tjekkiske mestre, og de har vært gode hele tiden ute i Europa. Vålinga alltid med. Sparta har et veldig bra lag, så det er vel de tre som er i topplaget som er også tippet som topp tre. Hvis du skal peke på noen styrker og noen svakheter i årets Lørenskog-mannskap, hva sier du da? Nei, vi har bra defensiv, vi har bra bekker, vi har bra keeper, det er styrken. Og så er vi litt uerfarne på trenersida forløpig. Hva betyr det, tror du? Det bør vel ikke bety så mye, men det betyr mye at vi trenere må være forberedt og jobbe hardt hele tiden. Det må du gjøre i alle jobber som du er ny i, så det er ikke noe forskjell på det, men klart det kan være en svakhet. Og så er det de to første kampene, er Kongsvinger borte og Vålerenga her hjemme i Lørenskog ishall. Hvordan ser du på de to oppgjørene? Jeg tror Kongsvinger-kampen kommer til å bli veldig tøff. De har et nytt lag som ikke har vært med så mye. De antatt dårlige lagene henger ganske mye av med i første serierunde der og utover. Så hvis de får mennesker på bollet, så blir det veldig tøff den kampen. Vålerenga-kampen er et sånn derby som lever litt sitt eget liv hver gang Lørenskog og Vålerenga møtes, så det er mye ta og gi og ofte mer hjerte enn hodet, så det blir to tøffe kamper. Er det viktig for gutta og deg at det blir fullt her i Lørenskog ishall for å nå målet om første eller andre plass? Ja, vi ønsker jo selvfølgelig masse Lørenskog-supportere så at vi får en ordentlig hjemmebanefordel i den kampen, så det er jo selvfølgelig ekstremt viktig for oss. Lykke til med sesongen. Takk, takk. Alle lag har selvfølgelig en kaptein, og det har også Lørenskog ishockey i år. Og årets kaptein, det er deg, Lars-Erik Spets. Hvordan er det å bli valgt til kaptein? Jo, det er jo hyggelig det. Det er jo en ære å få bli det, så det er kult. Hva er kapteins rolle? Det er vel mest å gå foran og vise vei, og ja, ta tak når det trenger. Nå er det ikke lenge før det hele settes i gang og årets sesong starter. Hvordan har oppkjøringen vært? Jo, det har vært veldig bra. Vi har trent veldig bra og hardt, og det er jo litt nye ting og sånne ting, som litt taktisk og sånne ting som må inn, men ellers har det vært veldig bra. Hårete mål hørte vi Kenneth si om årets sesong. Første, andre plass. Hva tenker du som kaptein om det? Nei, jeg synes det er helt riktig. Vi må sikte på å vinne, og det er det vi spiller for, så det synes jeg er helt greit. Hva kan du si om årets Lørenskog-mannskap? Nei, det ser sterkt ut. Vi har masse bra spillere med mye erfaring, så jeg har skikkelig trua. To første kampene, Kongsvinger borte, Vålerenga hjemme. Hva tenker du om dem? Det blir tøft. Kongsvinger borte er jo et nytt lag, så
ikke vi på den matchen, så blir det veldig tøft. Vi må være 100%, så skal vi vinne den kampen. Og Vålerenga blir jo veldig tøft det også. Men vi får håpe det blir 6 poeng. Jeg har sett at du har uttalt at du godt kunne tenke deg å være med første gangen når Lørenskog får gull. Kan det bli i år? Ja, vi satser på det. Håper skikkelig. Det er jo det vi jobber for hver dag, så det har vært skikkelig kult. I hvert eneste hockeymagasin fra Lørenskog ishall så skal vi ha med oss personer som skal analysere litt og som skal fortelle litt om hva de tror om årets sesong. I dag så skal vi ha med oss Martin Laumann Ylven, som har vært plaget av skade lenge. Og aller først, Martin, hva er status på deg? Status er at jeg jobber med fysio ukelig, daglig nesten, og prøver å få nakken i holdbart skikk. Ja, hva betyr det for karrieren din? Nei, det er klart, det er ikke noe positivt for meg dette her. Jeg var borte til 9 måneder i fjor, nesten hele sesongen. Og får et break nå, så akkurat med den karrieren vet jeg ikke helt hvor vi står nå. Betyr det at hockeykarrieren din kan være over? Ja, såpass realist må jeg nok være. Og ting tar tid, og jeg har vært borte lenge, og jeg har ikke all verdens av tid, så det kan være en mulighet. Hva tenker du om det, at du kanskje ikke skal ut på isen her mer og spille for Lørenskog? Nei, det er jo nesten en jævlig tanke det. Det er ikke noe som jeg ønsker det helt tatt. Samtidig som man vil fungere som menneske resten av dette livet også. Jeg er bare 25 år, så det er fokus på begge deler egentlig. Det blir blandet tanker. Men det viktigste for deg er å bli helt frisk, så du ikke skal ha problemer med dette etter at en eventuell hockeykarriere er over? Ja, selvfølgelig. Man vil jo spille hockey mer enn noe annet, men det viktigste er også å kunne leve et bra liv. Hvis vi har litt fokus på Lørenskog, hva tenker du om årets lag? Jeg tror det blir bra. Jeg tror det er en god mix. Vi har byttet ut mye rundt trenere, støtteapparat, allting. I hvert fall ikke noe å klage på, så vi får se hvor det lander. De to første kampene er Kongsvinger borte, Vålerenga hjemme. Hva tenker du om de to oppgjørene? Kongsvinger borte er i utgangspunktet en match vi skal vinne, men det er kanskje den tøffeste matchen du kan begynne med. De er nykomlinger, ny ishall, alt er nytt, så de kommer nok til å komme ut med en veldig energi. Utgangspunktet skal vi vinne, og det tror jeg vi gjør også. Vålerenga er alltid en tøff match. Det er blandet der hele tiden. Jeg tror på 2 seire. Vi har slått Vålerenga før og vist at vi kan være på høyde med Vålerenga. Er det mulig med årets lag også? Ja, vi har alltid vært bedre enn Vålerenga vi i utgangspunktet. Når vi ikke har slått dem, så er det fordi vi ikke har spilt på vårt beste. Det var det aller første hockeymagasinet her fra Lørenskog ishall. Det kommer et nytt magasin hver eneste måned. Du må følge med på våre hjemmesider lik.no for å holde deg oppdatert om klubben. Vi skal ha intervjuer, vi skal ha analyser, og du skal bli kjent med både topp og bredde i Lørenskog ishockeyklubb. Nå gjenstår de 2 første seriekampene i årets sesong, og vi håper på poeng, mest mulig poeng til Lørenskog i begge de 2 kampene. Vi sier tvi tvi, og takk for at du så på.